publikum. Nå har vi ankommet Alvedalen, og vi skal nå gå til Agnes. Det blåser litt her, men vi er fornøyde, eller hva, Sander? Nå er vi fremme hos Agnes. Her er resten av folka. Nå har vi akkurat gått, Agnes. Det var en litt tung og lang oppoverbakke, men alle overledde opp. Nå skal vi gå på ski. Det blir helt jævlig. Neida. Swing it. Give me a hat. Oh, give me
gummihatt, sving gummihatt, gummi gummihatt, gummihatt, sving gummihatt, gummi gummihatt, gummi gummi gummihatt, sving. Dessuten vi menn forskjellig skapt. Jeg villig om, men kjødet slakt. Sjøl om det